Down there. Thank you.
London Heathrow var lokalt tid på varsel og 4. Og for en egen sikkerhet så mener det blitt sittende sikkerhetsbeltet fastspent. Holde stoling og bord i lavere posisjon. Utgang og utgang er fylt for håndbagasje. Etter skiltet med sikkerhetsbeltet slukket. Åpne bagasjen forsiktig slik at ingen bagasje faller ut. Og før du forlater flyet bør du ta en siste sjekk slik at det ikke blir klappet ombord. Røyking til er kun tillatt oppmerk til røykområder. Kaptein og besetning håper du har hatt en behagelig flyreise med SAS og Star Airlines. Takker så mye for denne gang. Ønsker velkommen igjen ved sendeanledning og ha en god dag. Da kan du lade video løse drømmen og løse local time is 5 minutes before. For safety reasons, please remain seated and keep it fast. Give feedback to blah blah. The island emergency exit fee of cabin luggage until the cost of seatbelt sign is being switched off. We ask you to open all your compartments carefully to prevent baggage from falling out. Please check that you've not forgotten anything on board. Smoking is only permitted in designated smoking areas. Captain and crew hope the best of flight is SAS and Airlines. We say thank you, goodbye and have a pleasant afternoon. Det er bra på språk, det er jo rett og slett. Ja.